Hva er dine synspunkter på datalagringsdirektivet her? Jeg er ikke så veldig motstander av det, kanskje. Nei. Men jeg har ikke lyst til å gjøre det. Jeg vet ikke noe om det. Hva synes du om datalagringsdirektivet? Nei, det gidder jeg ikke å foregå på. Ok. Nei. Hei, jeg kommer fra Nyhetsspeilet TV. Jeg lurer på hva du synes om datalagringsdirektivet. Hva synes du om at staten skal overvåke alt du skriver på nettet, og hvor du befinner deg til enhver tid? Ja, det er ikke så over dette, vel? Jeg er en stor motstander. Du er en stor motstander av datalagringsdirektivet? Ja. Har du noen begrunnelse? Jo, for det som du sa, at det med privatliv og personvern og det å bli overvåket, det har jeg ikke... Det støtter jeg ikke. Det er ikke det du meldte deg på når du... Når du ble en deltaker i det norske samfunn? Jo, men likevel så har vi som borgere i det norske samfunnet rettigheter også. Det er greit ikke å ha plikter, men vi har også på en måte en avveining i det her. Så jeg føler at vi går på personvern, det er viktigere i en sånn sammenheng enn vi går på myndighetens kontroll. Enig. Kjipt, da. Å, jo da. Overvåkning for alle. Men du må ta den i. Det står på det der, så de har fått informasjonsskrivet. Så det er ikke så mye å diskutere. Så hvis vi hadde en stolp i denne hånden nå, så ville det vært greit. Ja. Men ikke på selve muren. Den muren er vi som betaler for. Ja, men det er ikke noe å diskutere. Det står i det informasjonsskrivet. Så det er mer. Ok, men nå tar du den ned. Kan vi ikke gjøre det etterpå? Etter at det er ferdig? Men vi har lov til å... Vi vil ikke gjøre noe godt, men vi skal bare ha en liten demonstrasjon. Ja, jeg skjønner det. Men nå er jeg litt for den, så de må ta den ned. Ja, men. Hva synes politiet? Er den der fare for rikets sikkerhet? Er det en trussel mot det som skjer her i dag? Hva slags demonstrasjon er det uten plakaten? Det er veldig rart, da. De restriksjonene som er satt, og de må dere følge. Ok, men hallo, vi kan henge på høytaleren. Det handler bare om det fra bevisste skjorter. Bevisste skjorter er en antiglobalist bevegelse, som er nøye fulgt med av våre statsmakter og de forskjellige etterretningstjenestene. Det finnes 8 av dem i Norge, og vi har et åpent demokrati. Jeg har også vært med å starte en alternativ nyhetsblekke som heter Nyhetsspeilet. Der ler de. Men det er ingenting å le av, for det er faktisk hent at en skribent fra vår side har havnet i tvangstrøyer. Fordi du hadde for mye statshemmeligheter. Vi har et problem med staten. Det kan alle sammen være enige om. De har gått for langt. De har gitt fra seg makten til EØS etter at folkeavstemningene sa nei 2 ganger. Det var slag i ansiktet. Det finnes ikke noe demokrati. Her er det tyranni. Og dette med lagring, det har de gjort siden 2003. Når Jørn Holme, daværendes justisdepartementet, satt ned i dag, og så sa han det at globaliseringskritikere truer rikets sikkerhet. Hva vil det si? Hvis du er imot den pågående krigføringen som har vært i 400 år fra England, fra Amerika, mot den tredje verden. Okkupasjonen har så vidt begynt. Vi trodde den endte i 1967 i Kenya, eller Uganda, eller i Angola, eller Sudan, eller at franskmennene drepte 8 millioner muslimer i 1967. Det har så vidt begynt, og okkupasjonen er det de er ute etter, å stoppe de som er imot denne antiglobalistbevegelsen, da. Og
Hvorfor er vi en fare for rikets sikkerhet? Hvem sitt rike er det? Jeg er stolt av å være en fiende av dette riket, for det tilhører ikke Norge. Det er det fjerde riket. Det er etterkommerne av nazistene. Vi vet at paperclip innebærer det at det alle de nazistene som ble overført over til Amerika, de er der og jobber nå i CIA. Og CIA har hatt over 164 politiske, globale voldsaksjoner rundt omkring i verden. De er imot den frie tanken. De vet at dere skriver litt kritiske ting og har mye god kritikk å komme med. Men de vil gjerne at dere skal tenke over hva dere sier, sånn at tankefriheten vår innskrenkes. Sånn at kanskje det lille ekstra du hadde lyst til å si på en eller annen debatt, og være litt kritisk mot staten, det kan du ikke lenger, for nå følger de med på deg. Så kritiske sansen er det som er under angrep her. Og det er det vi må bevare, vår rett til å ha våre frie tanker i et fritt og åpent samfunn. Så er det ingen som skal følge med på deg, og hva du sier til, hvem du sier til, hva er det innholdet av det du sier også er. Så den prøver å lage et nasjonalt tankekart. Og så skal de etter hvert, for det, vi er på vei mot selvutslettelse. De har allerede erklært 95% av jordens befolkning som en fare for Gaias overlevelse. Og hva skjer da med alle de i det tankekartet? De har et tankeregister, de har følgt med på nå i over 10 år og registrert dine tanker på forumer og sånn. Så vil de etter hvert komme med lister. Og dere vil stå på noen lister dere også. Dere som ler, dere er den gule listen. Dere er den uvitende massen som bare er sauene da, de kaller dem. Den bryr seg dem seg ikke om. Men så har du folk som... Sånn er det! Dere kan ikke bue for det. Det er på vei mot konsentrasjonsleirer. Vi er på vei mot et fascistisk samfunn. Maten vår er forpestet. Det finnes kjemikalier i maten din, i drikkeflaska vi. Det finnes kjemikalier i lufta. Det finnes kjemikalier på hvert spisebord. Hver pille er kjemisk lobotomi. Det er en plan iverksatt for å utrydde store deler av befolkningen. Og folk som er imot det her er da automatisk en fare for rikets sikkerhet. For det er ikke... Noen må si det, dessverre, for at jeg er den som kom med den dårlige nyheten. Ok? Men de har erklært oss som tankekriminelle. Og jeg er en stolt leder av Bevisste Skjorter, som er tankemilitsen. Vi skal starte en bevissthetsrevolusjon. Det handler ikke om å styrte det nåværende demokratiet med våpen eller noe sånt. Det handler om å være et fritt og selvstendig nasjonal... Stopp del det selvfølgelig, men stopp også staten. Gjør verden en tjeneste og stopp staten. Det er så mange som lider under norsk globaliseringspolitikk. Det er alt for mange som blir fengslet i Norge under psykiatri. Hvem vet vi sitter der inne for politiske meninger? Det er 10.000 tvangsinnlegger i året. Det er lett for staten å komme og utpeke deg som en fare for deg selv, fordi du hadde litt for mye å si om staten. Hent meg når jeg er i psykiatri, er dere snille. Stopp DLDF, selvfølgelig. Men stopp også globaliseringen. Armin Barami, mine damer og herrer. Gi han en applaus, den mannen her sitter på mye kunnskap, dere aner egentlig ikke. Den siste mann ut, så vidt jeg har.